Sør-Afrikas og Meksikos presidenter har denne samlingen av en gruppe land. Erik Solheim vil være med også, og han vil også ha fokus da på skogsatsing, klimafinansiering, bærekraftig energiutvikling, som er viktige mål for Norge å skyve på i. Og vi skal ha senere i høst en konferanse her i Oslo om bærekraftig energi for alle, særlig land i tidlig utvikling, hvordan de kan gjøre energivalg tidlig, som ikke fanger dem i fossile energifeller. Da kommer generalsekretæren til Oslo, og vi får anledning til å drive litt arbeid for det i forholdet. Så det viser jo på mange måter bredden i hva FN driver med, og vi kommer også helt sikkert til å få en seanse på Libya i New York. Hvordan og i hvilken form får vi nærmere se. Det er punkt 1, hva som vil skje denne uka. 2, om en verden i endring, og det kommer vi tilbake til i debatten. Jeg skal være ganske kort på det. Og dere ser jo, dere også, hvordan vi opplever en verden som endrer seg. Og på de 6 årene jeg har hatt dette ansvaret, som jeg for meg er en lang periode, men det er en kort periode i historien, så ser vi allikevel veldig tydelig. Kort beskrevet som dette bildet om at vi hadde den kalde krigen med den bipolare verden, to poler. Etter kalde krigen hadde vi en pol, USA, og nå har vi multipol, mange poler. Eller som noen sier, zero-pol. Altså det er sviktende beslutningskraft om de store kollektive spørsmålene. Ja, det er flere som har makt opp fra den asiatiske veksten, Latinamerika og så videre. Men man kan stille spørsmål om på temaer som er virkelig globale, klima, handel, at det er blitt enda vanskeligere å fatte beslutninger. Og det er noe symptomatisk at både WTO, Doha-runden og klimaforhandlingene faktisk står og stamper fordi beslutningskraften er vanskelig. Vi hadde finanskrisen, som er fortsatt med oss. Det er bare å følge utviklingen som vi leser og hører om fra dag til dag. G20s betydning som økte, og etter mitt skjønn har gått noe ned igjen. Fordi også de samme spenningene gjør seg selvfølgelig gjeldende der, blant 20, som de vil gjøre blant 193. Og det kommer nye utfordringer som roper på internasjonal beslutningskraft, klima, globale helsepandemier, finanskrise, terror, organisert kriminalitet, migrasjon. Og det er en utfordring at dette internasjonale systemet har vanskeligere for å fange disse problemstillingene. Og vi må stille spørsmål om de globale institusjonene er godt nok satt opp til å løse disse utfordringene. Det er spennende tidligere i dag på høyskolen her nede i Buskerud for å stille de unge menneskene der spørsmålet. Den verden vi lever i er jo på mange måter organisert post 1945, og vi driver nå og ser fremover mot 2020. Er vi satt opp på den rette måten? Det er store spørsmål. Det blir konsekvenser for multilateralt samarbeid, som vi ser og føler, de nye aktørene. Minilateralisme mot multilateralisme. Konkurranse gjennom de multilaterale. Vi ser de framvoksende maktene er inne i en brytningstid for å definere sin egen rolle. Kina, hvilken rolle har de egentlig? Vil de påta seg? Må de påta seg? Og vi har det som skjedde over Libya-avstemningen, kommer vi sikkert tilbake til. For i Sikkerhetsrådet nå så sitter jo helt unik sammensetning av land, nemlig de landene som helst vil inn. Brasil, Tyskland, og så videre. Og de faste. Men etter å ha fattet viktig vedtak, så er det uenighet om veien videre. De samme aktørene som ønsker mer stemmeeffektivitet og effektivt FN på mange områder, er likevel ikke veldig for å gjøre de endringene som skal til for at det skjer. Så konklusjonen her er at det som skjer i den internasjonale mellomstatlige scenen, gjør det ikke enklere å være FN. Fordi de 193 blir mer viljesterke, flere og flere, og det å komme til kompromisser om endre sikkerhetsrådet, endre arbeidsmåter, det er fryktelig, fryktelig vanskelig. Og så har vi en generalsekretær som er gjenvalgt, og så får vi se om den periode 2, som pleier å være en sånn litt mer frislett periode, hvor man skal kvalifisere for et ny periode, vil gi mer handlekraft. Punkt 2 var denne kort gjennomgangen. Punkt 3. Vi har fått en ny illustrasjon av ansvar, rett eller plikt til å beskytte. Vi hadde R2P, Responsibility to Protect, et stort gjennombrudd midt i forrige 10 år. Nå kommer debattene om hvordan dette virker, aktualisert av Libya på den ene siden, og sultkatastrofen på Afrikas horn på den andre. Jo, den arabiske våren ga Sikkerhetsrådet muligheter til ganske unik handlekraft, men har reaktualisert debatten om hvilke rettigheter og plikter som tillegger statene. For det er sånn
at noen fører debatten om ansvaret for å beskytte, som at det internasjonale samfunn nærmest hvis det ser et problem, skal gripe inn og intervenere, om nødvendig militær makt. Men det viktig å understreke at beskyttelsen i folkeretten mot innblanding er fortsatt et viktig prinsipp, og intervensjon utenfra har aldri vært en absolutt mulighet. Det var ikke det verdens land kom sammen med for å vedta i San Francisco etter at Hitler-Tyskland ble nedkjempet. FN-pakten gir hjemmel for autorisasjon av maktbruk, men FN har ikke midler og myndighet til selv å pålegge land og engasjere seg militært overfor andre land. Dersom noe slik skal skje, krever det altså vedtak i Sikkerhetsrådet, kombinert med evne og vilje i det enkelte landet. Og vi ser situasjoner hvor mange kan spørre seg om ikke bruk av militærmakt er på sin plass, men hvor politiske, militære og andre hensyn er av en slik karakter at internasjonale aksjoner uteblir. Det er slik at for en lang rekke land er bruk av militærmakt ikke et alternativ fordi det ikke er politisk støtte, eller sterk intern motstand mot å fatte slik vedtak. Tysklands refleksjoner rundt dette de siste månedene er et eksempel på det. Med suverenitet så følger det ansvar, og det er viktig å si i denne beskyttelsesdebatten at det først og fremst er statenes ansvar å beskytte sine egne borgere. Gi egne borgere beskyttelse. Indre sikkerhet har alltid vært en kjernefunksjon for hver enkelt stat, men selvfølgelig så vil hvert regime ha forsømt sitt ansvar hvis det går til overgrep mot eget lands befolkning. Og det er jo det vi har sett i den arabiske våren. De lederne som vender seg mot sitt eget folk med militære midler, det synes som de alle faller på en eller annen måte etter en eller annen utgang. Libya, dramatisk, Egypt, Tunis, Jemen og Syria står kanskje for fall. Så her har vi fått en aktualisering av hva den beskyttelsesdiskusjonen handler om. Beskyttelse av sivile, no fly zone, pågikk parallelt med en borgerkrig og opprør i Libya, og summen er det vi nå ser, vi får anledning til å diskutere det. Og jeg vil bare slå fast at en militær intervensjon bør og skal være siste utvei, bare dersom et land verken har evne eller villig til å beskytte sivilbefolkningen mot de groveste overgrep fra statsmaktenes side mot egen befolkning, så kan det bli aktuelt å autorisere det fra utsiden. Dette gjelder særlig å beskytte sivilbefolkningen mot MR-overgrep, folkemord, etnisk rensning. Men det kan også være tale om å forebygge og forhindre de aller groveste forbrytelser verden kjenner. Og det var noe av det vi stod oppi da vi skulle velge mellom dårlige alternativer til å handle i forhold til Libya. Så veldig kort om den humanitære imperativ, sultkatastrofen på Afrikas horn. En varslet katastrofe. Reagerte verden tidlig nok? Reagerte FN tidlig nok, statene, hjelpeorganisasjonene. Når nødhjelpen kun kan gis i enkelte lommer, så strømmer de befolkningen som trenger hjelp til de lommene, øker presset på det. Og vi har sett hvor vanskelig det er å organisere og koordinere et slikt arbeid, som jo er FNs ansvar. Og det vet Elisabeth kommer inn på. Vi forventer at FN og nødhjelpskoordinatoren tar ledelse, men samtidig så er jo da, som i et land som Somalia, FNs nærvær svært, svært begrenset. Og mulighetene er også begrenset til å gjøre den jobben. Derfor får FN ofte kritikk for å bistå for sent og for lite. Noe av det er berettiget, men det tas kontinuerlig grep, som jeg erfarer, med å forbedre den leveringsevnen, men det er visse realiteter vi ikke kan sitte ved skrivebord i fredelige hovedstader og løse med å knipse fingrene når det er tilstander slik som det er, blant annet i Somalia. Vi annonserte i helgen for øvrig at Norge nå dobler sin økonomiske støtte til arbeidet mot sultkatastrofen. Og det handler om å få inn nok mat fort nok for at ikke dette skal bli en katastrofe av enda større omfang. Så til sist så er jo da temaet vårt når vi kommer til FN om to uker. Er det mer eller mindre handlekraftig FN vi står overfor? Jeg er i hvert fall helt overbevist om at vi trenger denne organisasjonen, som noen sa, ikke er ment å ta oss til himmelen, men å hindre at vi kommer til helvete. Og det er summen av hva vi som stater, bidragsytere, den politiske vilje vi legger å bruke organisasjonen, som på mange måter avgjør. Man utfordres av nye stormakter som krever sin internasjonale stemme og sin makt. Vi kan hilse velkommen at Sikkerhetsrådet hadde en unik handlekraft med Sikkerhetsrådsresolusjoner 1970 og 1973, men vi så samtidig kompleksiteten da det skulle leveres på de
resolusjonene, hvordan det skulle gjennomføres.